blå var litt undertale, men det er for sånn å ta det. Den ser jo fær ut. Ja, den gjør. Ok, der er vi Lima, det er vårt lag. Eller det er vår tropp, så vi kan trykke innover der. Pushe, pushe, pushe! Hei! Med deg, får vi tak i noen sammen på andre siden her, eller? Det er blå! Det er blå? Vi medder dem opp, kom igjen! Skal vi? Hvor er det blå igjen? På andre siden her, etterover her er det blå. Skal jeg medde dem opp, hva du sier? Ja, medde opp og ta til fange. Ja. Hallo! Bli med her, du. Linje langt en tregelse der. Sånn da! Okay, vi sitter og fanger rett her, kanskje vi er med en fotball. Pass vann, tykker jeg. Ok. Vi, det er Julie. Vi har to fanger over. Julie, 30 over mot Tømmerskonsen! Kontakt venstre! Kontakt venstre! Medic! Får vi få uttak henne, eller bare å... Han gjør seg kanskje blødd ut snart, han. Tango har fått beskjed om å trekke tilbake til Ko. Ja, det var drittig, vi må jo... Tango 1, vi er pinned down. Rød her! Rød her! Rød! Ok. Her er mulighet til å trekke bak i dag. Ja. Mot oss, mot oss. Hett! Medic! Medic! Bare legge det her. Hør så, hvor fin fram dere. Nei, det var lont bort min hele dag. Jeg har den her. Hør her. Det er bare en fin runde også, fordi... Faen, det var bra du var her nå. Jeg har ikke gjort en gang hyllet her, så jeg kom hit. Det er sikkert 10 sekunder igjen her nå. Ja. Jeg tar ikke opp til den. Ok, hva gjør vi nå? Der er fyr! Nei, vi må ta den. Sjekk herfra! Her, får du ta vare på. Takk. Ja, du gjorde ikke så fin jobb som mann andre. Nei. Mennesken er dropp dag, over. Der! Ah, hit! Kan du hele han? Ikke vel tatt, så må du mye av. Så må du hele den på laget først, da. Ja, ta fange. Jeg var ikke på livet oppi da. Men jeg ble nå bare fange da. Gutta! Da var det da. Hm? Ja, takk. Er det noen som skal bort til Lima nå, eller? Nei, Libanon? Jeg tror retten før til Libanon. Ja, for jeg måtte finne skåden min bort der. Så jeg blir med dem.
Se den fri. Siste jeg så den var masse polakker. Så her kommer jo masse blå, døde blå her. Ok, vi klarer bygningen her nå først, så vi har det. Klar. Ok, kjem over. Har du det? Ja, men du la på. Bløteste hålet også. Ja, det er ikke ledig lende da. Helt ut i kanten, venstre. Ja. Ok, ikke løp over lende, trekk ut og jobbe rundt. Der, Ole! Faen, jeg har letet deg hele dag! 8, 7, 6, 5, 4... Hit! Oh, really? Ha, sorry. Really? Halla! Halla, Ole! Er det du gjør, ja? Ja, lenge. Jeg har letet deg også. Da er vi fulltallig. Mangler en union. Sweet! En union bort nå. Han sitter sikkert bare i skjøen og trenger headmedicine. Jeg sprer litt i grann. Men jeg lurer på om vi skal bare prøve å pushe på andre siden. Andre siden. Så vi pusher over veien. Pass på åpningen her. Ja, åpningen er fullt og fint åpningen. Vi skal bli med inn eller med Julie nå? Ja. Kom igjen! Julie! Det er ikke vanskelig døra nå. Hit! Jeg har etter. Hæ? Har du mannesko? Det er tørt. Ok? Gi meg et lite sekund, og så går jeg litt i egen. Ja, supert. Ok, medbekken litt bak, og så er det bare gønn. Hvor er alle våre andre, eller? Ja, hei. Bare banke på med noen nye mags nå, så er det bare gønn på. Hvor? Sorry. Det går fint, altså. Yes! Faen, er du skjønt ifra? Jeg har ikke ryggen, jo! Hva, er ferdig nå, da? Jeg står jo faen av med ryggen flere. Har du den der, eller? Ser du den? Nei, jeg ser ikke. Ja. Ser du, Ole, hvor de skjøter fra? Jeg har skutt til nakken. Jeg har skjønt til nakken. Ole, jeg tror de skjøter fra din høyre. Ok, er det noen av dere som har bånd, eller så kan jeg liksom gjøre noe fornuftig her. Jeg har gått om for noen hvite mål, da. Å, jævel! Hit! Hjelvete!